Hei, og velkommen til første mandagsmøte nå etter en flott sommer. I hvert fall hvis vi ser bort fra juli, men både juni og august har jo vært perfekte. I høst så skal vi kjøre mandagsmøtene i det formatet du ser her. Og det betyr at så fort det programmet er ferdig, så kan dere glede dere. Det er bare 4 uker til dere ser ansiktet mitt igjen på skjermen. I dag skal vi først treffe 4 unge seilere som beskyttet av sin uerfarenhet, har satt av gårde med frisk mot nedover og utover mot Europa og Karibien nå her for noen uker siden. Og vi skal følge de utover, og de har faktisk klart å komme seg et stykke, og det får dere se litt om etterpå. Vi skal ha en kort oppdatering av Marte som, fra Hello World, som har tilbrakt sommeren i Karibien med de utfordringene og de mulighetene ikke minst de har gitt. Vi får en reportasje hvor Christian har vært og prøvd radioseiling. Og de har blitt kjempeentusiaster. Det blir spennende å se hvordan det er. Jeg har ikke sett det selv ennå. Den ene Christian som driver med dette her er jo Christian Langlo. Han skal vise litt om Gelcoat-reparasjoner, som jeg håper ikke de 4 unge seilerne vi nå skal få innslag om har behov for å lære seg. Og da er det bare å følge med en senadram. Til dronningen, og da skal vi snakke litt med Rolf Ole Thomas og Marius om en liten oppfølging fra innslaget vi hadde i våres, og nå driver dere å forberede avreise på mandag, er det det? Jep. Yep. Marius, hva skjer på mandag? Ja, da drar vi da. Jeg tenkte å komme oss bort mot Kristiansand, og så dra over til Danmark etterpå. Så dere drar fra Oslo til Kristiansand, og så krysser ned mot Limfjorden eller Skagen eller noe da? Mm. Og hvor går turen videre da? Ned til Nederland etter Danmark, men på grunn av korona må vi være i Danmark i 6 dager, fordi man må forholdsstille havnplass. Ja. Er den ordningen tilbake igjen, eller er det dere som ikke har lest opp at det var endringer i sommer? Ja, det var endringer, og så... Ja, det har vært endringer, så kom det tilbake igjen nå, så vi må gå etter det da. Men så vi blir i Danmark i 6 dager, og så drar vi ned til Nederland og Amsterdam. Ja. Er det Kielkanalen som står for tur da, eller? Ja, jeg tror det. Nei, vi går vel egentlig bare rett ned. Rett ned? Rett ned på vestsiden. Så dere har tenkt å kjøre vestsiden? Ja. Ja. Ok, det får vi en oppdatering underveis. Så når dere, det, så er det sånn at når vi snakket sammen forrige gang, så var dere jo ikke båten helt klar. Hva har dere gjort nå i sommer med båten? Nei, det er ganske mye. Vi har byttet gjennomføringer, og det var ganske mye jobb. De var støpt inn i båten, så de måtte pusse og ta spanket ut og pusse inn vinkelslipet på begge sider. Ja, ja. Og så legge glassfiber og epoxy. Så det tok 10 dager på land, og så har vi byttet elektriske, så vi har fått nye kartplotter og displayer. Ja. Og så har vi også installert en autopilot. Ja, autopilot er bra å ha. Ja. Er det mye som gjenstår før dere er klare til å dra? Nei, altså nå har vi jo fått alle, vi har nytt storseil og alle elektroniske anleggene er installert, og vi skal bytte noen batterier i dag. Mm. Så er det jo egentlig bare å vente ut været da, for nå kommer det jo 2-3 store stormer fra vest. Så vi er egentlig klare, vi bare venter på været. Men avreisen er satt, den er på mandag. Yep. Og hvor lang tid regner vi å bruke ned til Amsterdam, eller som en sånn delmål? Jeg regner med å bruke... Altså, i og med at vi... Nå ble jeg plutselig litt usikker på den 6-dagersregelen i Danmark. Men jeg husker Lene Johansen ringte meg og var helt krakilsk, for hun kom ikke inn i Danmark nå i forrige helg. Mm-hmm. Så det er i hvert fall en sånn forhåndsbestilling, så må du være der et par dager. Jeg lurer på om jeg satte tilbake nå. Så da regner vi å bruke noen fra 2 til 3 uker nedover. Og så kanskje 2 uker. Skal vi se, men planen, er det arken, eller er det, hva er masterplanen? Masterplanen er ikke å ha arken.
Masterplanen er ikke arken. Nei, vi lurte på om vi skulle være med på arken først, men så på grunn av korona så har det, vært, det har ikke vært nok sikkerhetskurs tilgjengelig. Og mamma er nødt til å ha det sikkerhetskurset for å kunne delta. Så vi må i så fall fly hjem igjen og sitte i karantene i 10 dager. Så det er litt ut av bildet. Men, men vi drar ned til Gran Canaria og forlater cirka samme tid. Så dere tenker å forlate Gran Canaria i midten, slutten av november en gang? Ja, det er hovedplanen. Så det er målet, men har dere, dere har ikke spikret noe, eller er det... Nei, ingenting er spikret, det kan ikke være spikret nå fordi korona ender seg så fort. Så vi har egentlig bare hatt ganske løst plan, og så går vi bare nedover og ser hvordan det blir. Plutselig så må det være igjen i karantene, plutselig så skjer det et eller annet, du må ta en test. Det blir jo litt sånn ekstra ting å bekymre seg over. Før var det jo vær og vind som var den største bekymringen, nå har du korona oppå der igjen. Så det blir jo litt ekstra å tenke på, så det tar jo litt tid om å tenke litt på hvordan vi skal gjøre det. Portugal er stengt, kanskje det åpner. Hvis ikke så må vi seile rundt hele Portugal og ned til Madeira. Så, så er det jo det, den tidsperioden vi prøver å sikte oss til da. Uansett om med korona eller ei, så er det slutten av november som vi prøver å være der klart til det. Ja. Men hvis Portugal er stengt, så er vel Madeira også stengt, for det er jo en del av Portugal. Nei, det er ekstra regler der. Ok. Vi har noen sånne frihavner. De har egne regler med at du må ta en test, og så har du fått negativt svar, så får du lov til å gå inn. Men hvis du ikke har tatt test før du kommer, så må du ta test og så vente da, til du får svar. Så da må du sitte i karantene. Så dere er egentlig ganske godt opplest på hva som skal til for å komme til Las Palmas? Mm. Ja, det er vi. Og når du kommer til Las Palmas, så må man vel kanskje ta status der for å se hvordan man kan komme videre? Ja, liksom. Vi hadde jo egentlig en hovedplan spikret nesten, men så ble det til at vi skjønte at vi må bare dele opp i forskjellige legs, egentlig sånn. At vi må bare komme oss til Frankrike, og så må vi finne ut at det er hvordan situasjonen er i verden, og så ser vi videre hvordan vi gjør det. Jeg tror det viktigste for oss akkurat nå er egentlig bare at vi kommer oss av gårde, og liksom kommer oss til andre land. Land som er åpnet, som liksom vi kan dra til. Og så ser jeg situasjonen litt lenger frem i tid, prøve å planlegge. Mm. Så vi har jo selvfølgelig en utfordring med å planlegge mye mer enn det andre som reiste i Karibien kanskje må, da. Men det er litt gøy da. Men altså, dere har tenkt, ja ja, jeg har reist den runden selv, det er flere som har planlagt en del detaljer på det, for helt ærlig. Men, det tror jeg på. Men dere ser for dere også reise ned til Kristiansand, krysser til Danmark, nordspissen av Danmark, Hirtshals eller Skagen, og så går vestsiden av Danmark til, og så rett ned til Nederland. Mm. Mm. Og så Nederland, når dere er i Nederland da, seiler dere Intercoastal der, eller er det åpen havselas utenfor der også? Ja, vi drar inn i Nederland. Planen er vel å komme oss inn i Amsterdam, og så liksom ta det som et sted, se en situasjon og sjekke hvordan landene reagerer da, om de kommer til å stenge snart eller ikke. Men foreløpig så ser det ut som at vi kan dra inn dit, og så reise videre vestover da, til, fordi Frankrike er jo helt åpent. De er helt grønt, i hvert fall får vi til. På EU-nettsiden, det er sånn Reopen EU som vi følger, så det er en sånn nettside som har, du kan bare klikke inn på alle landene, og så kan du klikke inn på en båtikon. Så er det hvordan du skal komme inn i land via båt. Da er Frankrike den med minst restriksjoner, og Spania. Så det er de to landene som er røde ut fra Norge, men de minste restriksjoner fra EU da. Det var vel et par av dere som har hatt korona allerede, var det ikke det? Jo, jeg og tvillingbroren min som ikke er her. Ja. Så dere, og da er du kanskje allerede vaksinert? Jeg har fått masse lapper og skriv på bevis og fra leger alle sammen, så sannsynlig så hjelper det litt da. Man kommer inn. Får håpe det. Ja. Vi må lyve på oss at de også har hatt det, så får vi se. Ja, vi får svar ikke alle, man kan sjekke meg nå. Ja, har dere noen vennebåter eller noen andre båter har noen kontakt med som skal gå nedover, eller? Vi vet om en annen båt som er i Danmark nå. Vi har hatt bittelig kontakt med de under oss, men ikke egentlig. Nei, nei. Det er egentlig vi reiser litt free nights. Ja, det er veldig få. Det var en som følte på Instagram nå, som hadde... Ja, det var meg altså. Ja, så hun er også i Nederland nå. Så hun seiler også. Vi vet ikke, jeg husker ikke hva båten heter. Hun seiler med faren sin nå, jeg virker sånn. Jeg husker ikke hva båten heter, jeg. Men det er noen folk som seiler, så det er jo bra. Det finnes folk der ute, det tror jeg skal gå greit. Er noe dere har på hjertet som ikke jeg har spurt om? Nei. Egentlig ikke. Kommer det å gå veldig bra, tipper jeg, og at det blir gøy. Det tror jeg kommer til å gå helt fint, jeg skal være ærlig. Planen i Karibien er jo bare å dra til de beste stedene, egentlig. Og slappe av litt. Vi har ikke noe konkret plan der. Nei.
Når vi først har kommet til St. Lucia, som er stedet vi skal lande, som alle andre i arken, så har vi egentlig ganske free. Det er planen og neste år, i hvert fall. Hvor er det? Hvor lenge skal det være igjen? Det er 3 måneder. Ja, til 3-4 måneder. Nå starten april, er det ikke? Ja. Det er det. Men har du noen masterplan på hjemveien, eller? Det er litt godsomt, fordi jeg har snakket med disse Alibaba, hvis du vet hvem det er. Den båten som seilte innom Grønland og sånn. Og de synes det var veldig kult. Og nå har vi en veldig solid båt. Og så slipper vi sånn, en ting er å seile til Azorene fra Bahamas, som tar 20 dager i drittvind. Kanskje da seile innom Grønland, og så få 10 dager til Skottland i stedet for. Det er som det lengste strekket da, og så seile oppover Nord-Amerika. Det er noe jeg drømmer om i hvert fall. Det har jeg litt lyst til å prøve. Få se hva de andre guttene synes om det. Vi har jo, vi to har jo tenkt å reise hjem og ta eksamen i juni. Ja. Vi reiser jo og tar opp fag det året her. Jeg tror jeg er en kjempeide, Rolf, fordi det er ikke bonusen alltid vei hjemme, selv om for min del så var jo akkurat det å seile på Grønland. Det var den største delen av hele turen. Det var det, ja. Det gjorde du også. Ja, ja. Det ser du. Så det, men ja, normalt da, hjemreisen, det er da regningen kommer. Ja, det er litt med det, så for vår del så må vi prøve å komme oss hjem, og da er det jo litt opp til Mats og Marius om de ønsker å skynde seg hjem sammen med oss, eller rekruttere noen nye da, eller reise litt lengre tur opp. Jeg tror vi skal rekruttere noe og prøve å komme oss til Grønland. Ja, men det tar vi siden. Ja, den diskusjonen den tar vi når vi er men, det er greit at vi legger opp til følgere litt på disse klubbmøtene våre. Det er bare hyggelig det. Ja, og så får vi status underveis, og så blir jo reisen gjerne til underveis. Det er jo sånn det er når man seiler. Ja, ja, det er jo sånn. Og så må dere følge oss på Instagram og YouTube da. S-I-N-S-N-A-D-A. Ja, følg oss på Instagram. Nå kan sånn caption her. Ja, sånn caption der. Akkurat der. S-I-N-S-N-A-D-A på Instagram og YouTube. Ja, det løser vi. Ja, det er bra. Yes, bra. Da er det bare å ønske dere en riktig god tur og fair winds, og så holder vi kontakten underveis. Ja. Så når noen er på vei ut for å få erfaring av hva det er å krysse hav og komme seg til Karibien og planlegge og de suksessene det bringer, så skal vi nå følge Marte, som ser uforskammelt frisk ut, på hvordan det er å være i Karibien og vært i Karibien nå i hele sommeren. Da har jeg ringt opp til deg, Marte, og ser at det er godt mot i Karibien. Vi hadde jo 3-4 samtaler med våres. Og det er mange som er spent på hvordan det går med dere. Hvor er dere i øyeblikket? Akkurat nå er vi på Martinique i Le Marat, og har vært der nå en måneds tid. Ok, og der ligger dere i havn eller anker, og hva gjør dere for noe der? Og man har uten hunder og uten vaskeri. Jeg tror nesten må gjenta det, for det frøs litt i bildet mitt her. Ja. Nå har vi fått oss kontorplass. Vi ligger på anker, så inne i marinaen så er det en norsk som har åpnet co-working space. Så nå har vi et kontor uten hunder og vaskeri og fått litt bedre forhold til å jobbe. Så dere har i grunnen etablert dere nå og blitt sånn, det er rett før rastaflettene kommer og livet smiler til dere igjen? Ja, det prøver å holde sveisen til andre siden av meg kort nok, så det ikke blir rastet her. Men vi har blitt skikkelig digitale nomader nå, altså. Men det betyr at dere var jo en situasjon i våre skulle reise, manglet mannskap, så svart på det, ønsket å selge båten, var veldig usikker på hva dere skulle gjøre, for de følte litt etterlatte alene i Karibien, til at dere nå har etablert dere på den franske øyen Martinique og har mulighet til å arbeide og ha litt inntekt der borte. Da klarer dere ganske greit. Hva er planen nå? Nå er jo snart vinteren, så nå kommer snart turisten igjen, de få som kommer til å reise over til Karibien. Ja, nå tenker vi at vi vil bevege oss sørover. Det er et ganske ille orkanår, ja. Mye tropiske stormer, og vi vil også inn i det som heter CARICOM. De har etablert en boble med noen få øyer i sør, der du kan reise fritt uten å måtte ha karantene og de type ting.
Så vi kommer nå snart til å reise sørover mot St. Vincent og Grenadine, Grenada og Abisseiene. Og litt for å komme oss ut av Orkanbeltet. Og dere tar sjansen på å forlate kontoret og det forutsigbare livet på Martinique og komme litt mer Real Caribbean igjen? Ja, vi skal da få. Vi jobber faktisk med å få en ny targabøyle og booste solcellene våre litt, så det kan jo se ut at vi får bli litt lenger enn det vi tenkte for noen måneder siden. Men det, vet du, dette var jo hyggelig. Dere ser ut ved godt mot og i stand til å nyte livet og nyde. I hvert fall at det litt ordentlig å være på tur, og dere har klart å gjøre det beste ut av det. Så det tror jeg mange vil glede seg over. Er det slik at du tror jeg kan få tak i med Måns tid igjen for en ny oppdatering? Absolutt, i hvert fall nå som jeg jobber, så er jeg jo stort sett online hele veien. Nei. Ja. Nei, men det er bra det. Da tusen takk for oppdateringen, og så ønsker jeg dere en riktig flott september på Martinique, og eventuelt hvis dere drar nedover mot Grenadinen, og da må du hilse kjente fra Håkon der, for det, der har jeg vært. Jeg er jo litt innbilt, så jeg tror jo at Marte er veldig glad i en som heter Håkon, og det er jo sikkert for hun bor sammen med en som heter Håkon, men det er jo ikke meg. Men navnforvikling, det er vi ikke ferdig med der. Nå er det Christian og Christian og Christian, og alle skriver med CH først, så det er Christian med CH ganger 3. De har vært og prøvd radioseiling, og nå skal vi se hvordan det gikk. Bjørn, her har vi det gøy. RC-seiling, hva er egentlig det? Det er radiostyrte seilbåter, og vi seiler under samme regelverket som alle de andre store seilbåtene. Så det er i prinsipp, ja, vi står på land og har moro. Samme regelverk, det betyr at regattaene er som en vanlig regatta med store båter. Det er målebrev, altså alt er på en måte som en regatta, bare i miniatyr. Ja, det kan du si. De er målt inn etter det regelverket som denne klassen her, og det er det som heter International One Meter, og akseptert og godkjent av World Sailing. Hvor ofte er dere her og trener? Her er vi hver tirsdag, og på vinterhalvåret, når vannet ikke er hardt, så er vi her sånn hver søndag eller annen hver søndag. Er det noen andre steder å seile regatta også, eller er det kun her dere har regatta internt? Ja, internt så er det her. I Oslo-området så er det her sånn. Men vi har et nedslagsfelt helt til Mandal. Så vi er en gruppe med 30 båter omtrent som seiler fra Mandal til Oslo. Vi hadde noen i Moss også, men de har gitt seg. Så miljøet er ikke veldig stort sånn på landsbasis? Ikke så veldig stort. Det var en periode over 100 båter som er registrert, som hadde seilnummer, men det har dabbet av litt grann. Av ulike årsaker, vet ikke hvorfor, men... Hvordan er det på verdensbasis da? Det snakker vi om en 10 000 stykker, tror jeg.
Det er ganske stort internasjonalt. IOM er den verdens største radiostyrte klassen. Det finnes 4-5 klasser som er akseptert av World Sailing. Og du har noe som heter Radio Sailing Division, er det vel, som styrer regelverket og er den som gir innspill til regelverket i regattaseilingen. Fortell litt om båtene. Jeg skjønte sånn at de er 1 meter lange. Ja, det er en boksregel, sånn at båtene er konstruert innenfor et sett med regelverk. Og for denne båten så er det slik at det som ikke er beskrevet, det er ikke lov. Og det kommer som en svar på båter som prisnivå og så videre gikk rett i taket. Sånn at her har man forsøkt å holde det nede ved å ikke bruke alt for eksotiske materialer og ikke for mange kanaler på radioen. Og du kan bygge båten selv. Båten skal være 1 meter lang. Den skal veie minst 4 kilo. Kjølen skal veie maksimum 2,5 kilo. Og ja, riggen er nok så lik. Men utifra disse standardreglene så har du lov til å eksperimentere ganske mye. Så noen båter kan være litt lave i skroget, breie, andre er smalere, så du får forskjellige effekter, alt etter hvilken sjø og sånn du seiler i. Og med håndkontrollen så styrer du? Vi har 2 kanaler, du styrer seilet, og så styrer du roret. Det er det. Det er ikke noe mer, og det er det som er litt spennende. Du setter jo opp båten før du seiler, og det er jo en del av, kan man kanskje si at 90% er gubben, så er det 10% er resten av båten og oppsettet av båten. Men selve seilingen er akkurat som, prinsippen er som en vanlig seiling, altså du styrer seilet og du må bruke vinden for å få fart. Ja, ikke noe juksemotor, det er jo mange som tror det da. Det er ikke det, og den kan ikke velte, den er såpass tung, den kullseiler ikke. Det skal ganske mye til. Vi har jo 3 sett med seil som vi justerer, og vi hadde vel et NM for 4-5 år siden, hvor vi seilte opp imot 20 meter per sekund, nede på i Larvik. Og da hadde vi den minste kluten oppe. Spennende. Det er skikkelig gøy. Vi synes det jo er kjempegøy, og vi skjønner ikke at folk ikke har lyst til å være med på dette her. Det er ikke mange steder du kan ta med deg båten inn i stua og sitte og rigge. Så. Det er et poeng. Da kan vi håpe da, at den filmen her er med å bidra til at folk blir nysgjerrige, og kanskje vi får opp rekrutteringen også. Ja, det, vi ser det. Vi ser det at det er morsomt. Og det at det er jo mange av oss som seiler storbåt og regatta, og vi seiler dette her på tirsdagene. Og da i helgene når vi har konkurranser. Vi har jo rankingseilaser, det har vært lavt med det i år, på grunn av situasjonen, så vi prøver å holde litt avstand og sånn, og så hatt litt lav aktivitet akkurat på konkurransenivå. Og nordisk er også innstilt i år, og det er vel ingen som drar til det svenske mesterskapet, og ingen som drar til det danske heller. Så vi har en gjeng i Skandinavia som vi har god kontakt med, og som vi seiler sammen med. Ha det gøy. Velkommen. Nå er det vel mange som lurer på å selge båten sin for å begynne med radioseiling, og man behøver ikke det, fordi det å kjøpe en radiostyrt båt, det koster egentlig bare en bagatell å ha en stor en. Og det er en torsdag 10. september, så kan dere komme på brygga her, hvor jeg står nå ved A-bryggen, klokken 17, og så kan dere se hvordan det foregår. Og der kan man også få seg en båt som er litt liten, så det er lettere å drive med gelkottrepersoner, som nå Christian Langlo skal vise oss. Gelkottrepersjon av J70. En stjerneformasjon, dunk. Vi har en rose, altså. Litt vanskelig å se på bildet, men vi pusser vekk alt sammen. Litt av det er jo disse mikrokrakleringene som trekker fukt over tid, og så vokser de og åpner seg. Så her er det viktig å ta vekk alt, og gjøre det ordentlig rent.
For å komme godt inn i rosene så bruker jeg også en dremmel med et lite diamanthode. For da får jeg fine små striper som er lett å sparkle opp igjen, slik at det ikke blir så veldig store sår å legge gelkott på. Så teiper vi godt opp. Det er to grunner til jeg teiper opp. Det ene er å begrense området vi legger sparkeren på. Det andre er at gelkottsparkeren krymper mens den herder, og da synker den litt inn. Så hvis jeg har godt med teip på og sparkler utenpå, så klarer jeg å legge på tykt nok til at det passer nesten da den er ferdig herda. Gelcoat og topcoat, det må vi skille mellom. Topcoat, det er den vi skal bruke nå som vi skal gjøre en reparasjon på en båt som er skadet. Under støpen og bygging av båt, da bruker vi gelcoat. Forskjellen er i praksis bare at det er tilsatt voks i topcoaten. Men når du kjøper gelcoat, så er det ofte at den kommer da uten voks i. Da heter det gelcoat, og det må du tilsette selv. Slik er det i dette tilfellet. Så da er blandingsforholdet 2% med herder. Vi kaller det herder, men egentlig er det en peroksid 1 som gjør at styrenen slipper taket og dunster ut. Og det er det som gjør at gelkotten går av og blir hard. Voksen bløsjer opp til overflaten og legger seg som en hinne, slik at toppkotten da herder. Uten den voksen så ville den faktisk ikke ha herdet og blitt hard i overflaten. For at jeg skal nå klare å bygge opp tykkelsen på denne skaden, så tilfører jeg i dette tilfellet mikrofiber. Noen ganger bruker jeg mikroballonger, men jeg føler mikrofiber passer veldig bra for denne skaden. Det holder det sammen over tid, men det blir dårlig finish på det. Så etter at jeg har lagt på et lag med mikrofiber og gelcoat-blanding, som da blir en tykk sparkel, så må dette pusses litt ned, så jeg får på et finish-strøk over. Jeg bruker flat sparkel for å legge på, og da sparkler jeg mot teipen, og så lar jeg det bare stå til dagen etterpå og herde. Herdetiden er i godt vær, så er den faktisk veldig fin å jobbe med etter 3 timer, hvis det er varmt ute, sånn ca. 20 grader. Vær litt forsiktig der, men sånn cirka på 3 timer så er den akkurat sånn det går an å skjære den ned med en skapell, knibla, og pusse pent på det med vått slipping, vått sandpapir. Ellers så kan man ikke pusse opp finishen på det før et døgn etterpå. I dette tilfellet så gir jeg meg her dagen, og så kommer jeg tilbake for å legge på finishstrøket dagen etter. Og det betyr da at jeg mattpusser området først, med varierer litt om jeg bruker 250 sandpapir, litt sånn grovt for å ta det kjapt ned. Og så senere så går jeg da opp i papirstørrelse, finere korn, 400, 600, og får overflaten til å bli jevn og fin, før jeg da sparkler på finishstrøket, som er en ren topcoat hvor jeg ikke har tilført noe fiber eller mikroballonger. Når det da har herdet et døgn til, så pusser jeg det videre ned, og da begynner jeg ofte med 600 papir, så går jeg over til 1000 papir, og så 2000 papir, og da vannsliper jeg. Og om 1 til 2 uker etterpå, da jeg vet at dette har gått av blitt ordentlig hardt, så kan jeg komme tilbake og tørrslipe det med 2000 papir og 4000 papir, før jeg så polerer og vokser det. Og da er vi ferdig. Ja, det var innholdet vi hadde denne gangen. Neste gang så skal vi få et spennende hovedinnlegg, og det er Linn Krogh Hansen, som arbeidet tidligere her på KNS. Hun har jo startet Linns reise, reiseblogg, og det hun har gjort i sommer er å seile i Troms og se på uthavner og havner der.
Og det kan jo være, hvis man tar seg litt god tid et år, så kan det kanskje være innen rekkevidde, og det er absolutt et program å følge. Det kommer da første mandag i oktober, og frem til da så får dere bare benytte muligheten til å starte på nytt og se en reprise av programmet her. Takk for i dag. Thank you.